45 pelsdyrgårder politianmeldt for grov mishandling av rev og mink. Nye bilder av syke og skadde dyr i norske pelsfarmer, ett år etter forrige avkjøring. Dette kan ikke næringen leve med. Jeg anser ikke det som ulovlig, jeg anser det som en plikt å avdekke hvilke forhold som finnes på norske pelsfarmer. Det er ingenting som er overraskende for oss når det gjelder forholdene i norske pelsdyrgårder. Nå er du opptatt av hvordan dyrene har det før de blir til pels? Vi har jo simpelthen ikke noe problem med det. Det kom ikke fram i det hele tatt at vi drev på noe kritikkverdig måte. Pelsdyrbønder over hele landet jobber hardt nå for å rette opp inntrykket av næringen etter avsløringene. Rikskjendis. Vi har den beste dyrevelferden, kanskje i hele verden. Jeg har en 90-90-bur. To rom og kjøkken, kaller jeg det. Styreleieren i pelsdyralslaget måtte i førre veke møte hos landbruksministeren. Under møtet lover han å rydde opp. De som ikke driver akseptabel, de må lukes ut. Få dager etterpå gjorde dyrevernere tilsvarende funn på hans egen farm. Ingen kommentar. Nå har også SV fått nok. Dette bør avvikles, og så bli enige om en frist for den avviklingen. Katten som spiser 50 millioner fugler i året, hva skal vi gjøre med det? Det kan du hilse tilbake til Kristin Halvorsen. Hun har ikke peiling, kan du hilse fra meg. Alle dyr kan bli syke og skadd. Og så er det også sånn at man avdekker feil, som også er knyttet til rent tekniske forhold. Ja, nok en gang kommer det altså bilder fra både mattilsyn og dyrevernorganisasjoner som avdekker store skader på dyr på norske pelsdyrgårder. Jeg har glemt å telle bein. Men hva du tenker selv når du ser et dyr som har mistet et bein? Veldig mange av disse dyrene, de har ingen problem. De føler vel smerte de på like linje med oss? Det er ingenting som tyder på det. Det er hele som ikke det samme behovet for oss å reise til Mallorca, sånn som vi andre har. Jeg er sikker på at de norske oppdretterne steller dyrene sine veldig godt. En skal være klar over at dette her er et korstog. Jeg oppfatter som et korstog mot norsk pelsdyrnæring. Dette er et produkt fra en liten gruppe antisystemideologer. Bakgrunnen for innbruddet var å kartlegge minkfarmer. Så det er en tragedie.